Iversen. Odd Iversen, Trond igjen. Trond går ballen for helt midt oppe på den svenske halvdelen. Gir den fram nå til Rune Ottesen på 20 meter. Rune skyter! I mål! I mål! Rune Ottesen skårer! Himmel og hav! Rune Ottesen går opp til 1-0! Norge leder 1-0! Utrolig! Ronny Hellstrøm blir fullstendig utspilt! Langskudd fra Rune Ottesen på 18 meter etter 34 minutter etter. En av svenskene kommer i stort tempo inn i feltet, og så kommer skuddet der, i mål! I mål, og det er 1-1! Det ante meg. Og frispark. Hvor er Odd Iversen? Han er der, midt inn i feltet. Så løper Odd fram for å få det ballen, og så skårer Odd! Odd Iversen skårer! Himmel og hav! Odd Iversen skårer, og vi leder 2-1! Det er fantastisk! Odd Iversen går opp og skårer, og vi har spilt i 26 minutter av annen omgang. Odd skårer på Toms frispark. Odd Iversen skårer via stolpen, og vi leder 2-1.